Hei, og velkommen til Diabetesforbundets webinar om psykisk helse blant innvandrerbefolkningen, med undertittel «Hvordan psykisk helse kan påvirke kronisk sykdom». Jeg heter Hanne Løvdahl Gulseth, er lege, jobbet mange år med diabetes, og er for tiden også fagredaktør av Diabetesfag, som er Diabetesforbundet sitt tidsskrift for helsepersonell. Opptatt av sammenhengen mellom kronisk og syk sykdommer, diabetes og hvordan kropp og sinn henger sammen. Så jeg gleder meg veldig nå til å snakke med Usman Chaudhry, som er gjesten vår her i dag. Usman jobber som psykolog i bydel Stovner, og i 2019 skrev han hovedoppgave om psykisk helse og psykisk helsehjelp blant innvandrerbefolkningen i Norge. Og i den timen som kommer nå, så skal Usman og jeg snakke om innvandrere og psykisk helse, og vi vil veldig gjerne ha innspill fra dere som hører på. For de av dere som er vant til å bruke Zoom, så finnes det da en chattefunksjon, hvis ikke så får dere eksperimentere litt dere som hører på. Og så skal vi prøve å besvare så mange av spørsmålene som mulig, hvis ikke vi kommer inn på det i de første spørsmålene som vi skal diskutere. Så er det fint om alle husker å slå av mikrofonen. Og så, Usman, vi to skulle jo egentlig sitte i Diabetesforbundet nå og hatt en sofasamtale og kunne brukt kroppsspråket vårt og snakket sammen om disse tingene, men nå er vi på Teams eller Zoom, og vi skal gjøre det beste ut av det. Så jeg lurer alle først på, hva er egentlig innvandrerhelse? Innvandrerhelse, det er jo egentlig uten at jeg kommer på noe på en måte sånn faglig definisjon, så er jo egentlig innvandrerhelse helse om eller for innvandrere. Jeg tenker hvis vi bruker ordet minoritet, så i hvilket som helst samfunn eller kultur eller land, geografisk område, hvor det er en majoritetsbefolkning og en minoritetsbefolkning, så vil mest sannsynlig, og etter mye forskning, så vil det være noen tendenser som vil være annerledes for minoritetsbefolkningen sammenlignet med majoritetsbefolkningen. Så jeg tenker, utifra min forståelse, så er innvandrerhelse på en måte det området da. Hvor man ser på helsa for minoritetsbefolkningen eller innvandrerbefolkningen i et land eller på et sted. Trenger vi innvandrerhelse som et eget begrep, tenker du? Det tenker jeg at vi gjør av ulike årsaker. Det første og viktigste er jo det vi kaller for likeverdige helsetjenester, som holdt på å si er lovfestet, og det er også internasjonalt, nasjonalt. Og det som menes med likeverdige helsetjenester er at man skal tilby, eller i hvert fall så langt det lar seg gjøre, tilby helsetjenester med den på en måte, pasientens bakgrunn, kulturelle preferanser eller språk og alle disse tingene i, på en måte, i mente da. Og på en måte tilby hjelp etter tilpasning. Så det er forskjell på like helsetjenester. Man kan sikkert finne like helsetjenester og lik tilgang til helsetjenester overalt. Men likeverdige blir da om har alle nok opplysning om eller kunnskap om hvilke tjenester, helsetjenester som er der ute. Og når man kommer til en helsetjeneste, får man en hjelp som er likeverdig som en annen hadde fått. Så det er likeverdige helsetjenester. Det andre er at, som sagt, det man ser i forskning er at en minoritetsbefolkning eller innvandrere i en, altså sammenlignet med majoritetsbefolkningen, vil ha mer
forekomst av psykiske lidelser, om det er depresjon eller angst eller noe mer alvorlig, holdt jeg på å si. Samtidig som man også ser i forskning at personer med innvandrerbakgrunn tar kontakt i et senere løp og benytter seg mer av akutte ambulanttjenester og mindre av primærhelsetjenester. Så det at en, likeverdige helsetjenester, to, at det er mer forekomst av psykiske lidelser blant en innvandrerbefolkning eller minoritetsbefolkning, og tre, at de tar mindre kontakt i primærhelsetjenester og mer i akutte ambulanttjenester, viser jo at det er et område her som må fokuseres på og jobbes med. Og dette handler jo ikke bare om psykisk helse. Vi ser jo det samme for eksempel type 2-diabetes, at det er en høy forekomst hos enkelte innvandrergrupper. Og det er jo det som er temaet vårt i dag, sammenhengen mellom kroniske sykdommer. I dag eksemplifisert ved diabetes og psykiske lidelser. Men har du gjort deg noen tanker om hvorfor forskjellene er så store mellom innvandrerbefolkningen og majoritetsbefolkningen? Kanskje holde oss til psykiske lidelser nå, og hvordan skal vi håndtere det som helsetjeneste? Det tenker jeg, det er ganske sammensatt. Det ene er jo at hvis vi tar Norge som et eksempel, da, og på en måte den innvandrerbefolkningen som er her igjen, eller jeg vil bare understreke at det er kanskje litt feil å ta alle innvandrere under på en måte samme gruppe, fordi det er en ganske dynamisk og veldig forskjellig gruppe. Og her, når man behandler noen, så er det jo et individ man behandler, og ikke en befolkningsgruppe. Men når det er sagt, så er det sånn at i en del innvandrermiljøer, eller hva skal jeg si, befolkninger, så er psykisk helse er fortsatt veldig mye tabu og stigma forbundet rundt psykisk helse. Og det stigmaet og den, det tabuet, eller den, på en måte, den skammen, eller ja, den på en måte, den, det man på en måte tenker litt at det er litt farlig, da, psykisk helse, det tror jeg kommer av at man ikke har den kunnskapen nødvendigvis som man behøver for å nøytralisere litt hva psykisk helse er. For psykisk helse er alt fra stress og bekymringer i hverdagen til altså psykiske sykdommer, da, som for eksempel schizofreni og mye annet. Og jeg tenker at i mange innvandrermiljøer, eller der man kommer fra, så har man kanskje ikke så mye fokus på hva psykisk helse er, eller i hvert fall ikke det riktige fokuset, og man forbinder kanskje psykisk helse med alvorlige sinnslidelser, som er kanskje veldig tydelig, da, veldig fremtredende, og at man da forbinder psykisk helse med, eller psykiske lidelser med, er lik galskap, for eksempel, da, hvis jeg setter det på spissen, og at man da blir veldig skeptisk, eller man vil liksom ikke forbinde seg selv med noe som er avvikende, på en måte. Kan jeg bare spørre, hvis man snakker de innvandrermiljøene du kjenner best, jeg skjønner at det er forskjell fra grupper til grupper, eller med individer også, men snakker man om psykisk helse i det hele tatt? Er det bare, sånn som du nevnte nå, i forbindelse med alvorlig psykisk sykdom, snakker man om det? Eller snakker man om de litt lettere psykiske lidelsene, som kan ha så utrolig stor innvirkning på hverdagen vår, men som man kanskje ikke er så kjent med fra andre kulturer? Kan du si litt rundt hvordan det oppleves i de miljøene du kjenner? Ja. Generelt sett, Så tror jeg at problemet er at man ikke snakker om det i det hele tatt. Om det er alvorlige sinnslidelser, eller om det er hverdagssyken. At man enten ikke har riktige ord eller begreper for det, eller at man ikke har den riktige informasjonen
til å snakke om det. Så jeg tror problemet er rett og slett at man ikke snakker nok om det. Men så er det sånn at så har du den eldre befolkningen, og så har du den yngre befolkningen. Den yngre befolkningen som er fra på en måte min generasjon. Der tror jeg det har blitt mer og mer vanlig og mer fokus på psykisk helse. Men når man har den eldre befolkningen fra for eksempel min foreldres generasjon, der tror jeg det fortsatt er en jobb å gjøre da, i forhold til å ufarliggjøre og snakke om psykisk helse og også hverdagssyken. Er det sånn at det er akseptabelt å fortelle at man har en psykisk lidelse som for eksempel angst eller depresjon og at man er sykemeldt på grunn av det? Eller er det lettere hvis det er relatert for eksempel til ryggsmerter eller til diabetesen? Jeg tror det er enklere hvis det er noe fysisk eller somatisk relatert. Psykiske lidelser igjen. Man har kanskje ikke den kunnskapen man trenger for å forstå hva er det man går gjennom, eller hva er det man på en måte har, eller så da får man ikke sagt det videre heller. Men som du sier, somatiske lidelser, fysiske plager er nok mer enklere å håndfast på en måte, om jeg kan si det, og forstå da. Og så er det sånn at hvis man ikke får psykisk helsehjelp, og man kanskje for eksempel har hatt depresjon over lengre tid, så får man kanskje medikamentell behandling i stedet for, og så går man kanskje på antidepressiva i mange år uten å vite helt hva man tar det for, eller at det finnes noe annet måte å jobbe med det på, da. Og det bringer meg jo til neste spørsmål. Hvordan kan vi som helsepersonell hjelpe personen som da oppsøker oss, sannsynligvis for sin diabetes, til å kunne snakke om dette her, og til å skaffe ord og begreper for å tilnærme seg dette her? Mm. Er det mulig? Kan vi gjøre det på første konsultasjon, eller hvordan skal vi angripe dette komplekset? Kan du si litt rundt det? Ja. Jeg tror at for mange innvandrergrupper så er leger, og da i denne sammenheng fastleger, en autoritetsfigur. Og at man kanskje hører mer på fastleger enn en annen helsepersonell. Så jeg tror det møtet med fastlegen, det tror jeg er veldig viktig. Og igjen, jeg vet at fastleger har veldig tidspress på seg, så det er bare så mye man får gjort. Men jeg tror et godt samarbeid mellom fastleger og psykiske helsehjelpsteamet, om det er psykolog, altså bydelspsykolog eller hvem det nå enn er, eller psykisk helsehjelp som finnes i mange bydelstjenester og mange kommuner. Et godt samarbeid mellom fastlegen og den psykiske helsehjelpen som finnes lokalt, tror jeg kan gagne pasienten veldig. For hvis man utveksler informasjon om for eksempel hvis man har tettere samarbeid med det psykiske helseteamet som finnes, som kan gi mer kunnskap til fastlegene om hva skal man se etter i forhold til mild til moderat depresjon og angst, hva er det som er riktig for en primærhelsetjeneste, altså førstelinjen, og hva er det som er riktig for å på en måte henvise videre til TPS for eksempel. Hvis man har et sånt samarbeid gående, så kan fastlegen se hva man trenger hjelp til, hvis det er psykisk man trenger hjelp da. Og kan være inngangsporten til psykisk helsehjelp ved å fortelle om jeg tror at det er det og det du går igjennom. Jeg mener at hvis du får hjelp der, så kan det være godt for deg, og hva slags hjelp du kan forvente deg å få der, og hva du på en måte må bidra med selv da, liksom pasientrolleforberedelse og god informasjon om hva man skal bli sendt til. Og sånn gjelder det også for diabetes, tenker jeg. Nå finnes det jo, så vidt jeg vet,
gode brosjyrer og på en måte sånn informasjon på forskjellige språk om hva diabetes er og så videre. Men jeg tror kanskje mer arbeid er mer fokus der i forhold til hvis det er noe som, for eksempel i Stovner så har vi noe som heter Friskliv og mestringssentralen, hvor man kan få fysisk altså sånn treningshjelp, og man kan få kurs i forhold til diabetes og riktig kosthold og så videre, på faktisk forskjellige språk. Så jeg tror god informasjon om hva diabetes er, hva det innebærer, og hvordan man kan forvente seg at hvis man har fått diabetes, hvordan livet vil se litt annerledes ut, eller hva man kan forvente seg av livet fremover. At på en måte livskvaliteten vil kanskje endre seg, men det betyr ikke det at den skal svekkes i så stor grad at du blir nesten litt hemmet av å leve videre, da, at man fortsatt kan ha en god livskvalitet selv om man har diabetes. Og da kommer det jo inn både god informasjon om hva diabetes er, og god informasjon og god tilgang til psykisk helsehjelp. Du, mange av de som er med og hører på oss nå, de jobber jo som diabetessykepleiere, enten i kommunene eller på sykehusene. Hvilken rolle tenker du da at sykepleierne og andre ikke-leger kan ha i forhold til å hjelpe denne pasientgruppa til å kunne snakke om psykiske plager og til å kunne få nødvendig helsehjelp? Kan vi gjøre noe mer enn å oppmuntre dem til å gå til fastlegen? Ja, igjen så tenker jeg, og det tenker jeg man gjør allerede, så dette er sikkert bare sånn repetisjon eller sånn veldig opplagt for mange, men jeg tenker det er likevel viktig å si det, at god informasjon, om det er med tolk eller om du har en kollega som snakker det språket som pasienten snakker, så ta det på det, så på en måte få hjelp av den kollegaen til å gi god informasjon om hva diabetes er, hva denne sykdommen er, hvordan skal man på en måte leve med den, og hvilke begrensninger man kan føle på videre i livet, om det er for eksempel at man kan bli mer sliten, eller man kan føle at man ikke orker mer som man gjorde før, for eksempel. Så god informasjon, samtidig som at man også kan være litt føre var, da. Og når man gir denne informasjonen, så også gi informasjon om at det kan godt hende at du, altså dette vil gå inn på deg, eller at du vil bli stresset av dette, er bekymret, eller hva det nå enn er. Og hvis du føler at du opplever de og de symptomene, om for eksempel du får ikke sovet, eller du får sover mindre, matinntaket har blitt mer eller mindre, du har begynt å isolere deg mer, du føler at du ikke ønsker å være mer, like sosial som du var før. Altså de typiske tegnene på depresjon eller angst, da. At man på en måte forteller om disse, er litt førevar, og forteller at hvis du begynner å oppleve noe av dette, så vit at det er hjelp å få i det lokale området ditt, om det er psykisk helsehjelp eller annen type psykisk helsehjelp i første linjen, da. Det er gode innspill. Du nevnte dette her med tolk. Hvordan er det å snakke om en del av de litt vanskeligere temaene som tolk? Fordi både for oss som helsepersonell og for pasientene, så kan det være litt mer krevende å snakke om hvordan vi har det inni oss enn hvordan blodsukkeret er. Har du noe råd hvis man skal snakke om sånne ting med tolk? Er det noe spesielt vi skal passe på? Jeg tenker jo å bruke et enkelt språk, sånn at det blir også enkelt for tolken å oversette. Samtidig så i hvert fall jeg har nå, på grunn av korona og koronatiltak, så har jeg fått god erfaring med telefontolk. Og jeg tenker det funker veldig bra, i stedet for å ha en enda en person i rommet, som kan føre til at man kanskje holder litt tilbake fordi av ulike årsaker, man er kanskje litt usikker på taushetsplikt, og man kanskje har ikke lyst til å dele med noen fra samme miljø eller samme bakgrunn og så videre, så tenker jeg telefontolk kan være en god løsning, da. Å ha et enkelt språk og gi god informasjon når man kan. Det er i hvert fall de to jeg kommer på sånn på stående fot, da. De to tingene som man kan
fokusere litt på. Nå er det jo korona som vi snakket om, og det betyr at veldig mye gjøres digitalt. Du sitter ikke med pasienten i rommet, og vi mister veldig mye verdifull informasjon av kroppsspråket til pasientene som vi ellers bruker i konsultasjonene. Har du noen råd i forhold til det med å fange opp mistanke om psykiske lidelser når vi er på en digital plattform? Det er kanskje enda vanskeligere på telefon, men er det noen spesielle ting vi skal være oppmerksomme på? Ja, det var et godt spørsmål. jeg tenker jo egentlig sånn kartlegging i forhold til hvis det er psykisk helse, hvis man har en tanke om at denne personen kanskje holder på å utvikle en depresjon eller er deprimert eller lignende, så er det jo den grunnleggende kartleggingen, og da er det for eksempel POQ9 er sånn screeningsskjema, veldig kort med ni spørsmål som man kan bruke for eksempel, eller om man ikke har lyst til å bare bruke det skjemaet, så kan man se på det. Det er bare å søke på Google PHQ9, og det er for depresjon. Eller så har du GAD-7, som er lignende screeningsskjema, som er for angst. Bare google det, og lese litt om det. La seg inspirere litt av de spørsmålene, og kanskje bare spørre de muntlig. Bare for å se litt om noen av disse spørsmålene treffer pasienten, og pasienten kjenner seg igjen i noen av disse spørsmålene, så kan man kanskje få en anelse av at ok, her er det noen som kanskje ikke har det helt bra, og som kanskje trenger mer oppfølging, eller at man må ja, gå litt mer inn på dette her da, og undersøke litt mer. Du har snakket nå om angst og depresjon, som jo også er de store vanlige lidelsene hos majoritetsbefolkningen. Hva slags psykiske helseutfordringer er det vi særlig ser hos innvandrerbefolkningen? Er det de samme som vi ser hos majoritetsbefolkningen, eller er det noen ting vi skal være spesielt oppmerksomme på? Jeg tror nok det er mye av det samme, men jeg tror veien til å komme med til den forståelsen av at ok, jeg er deprimert faktisk, eller at jeg har angst, jeg tror den kan være litt lengre. Og igjen, nå føler jeg at jeg holdt på å si, repeterer meg selv, men igjen, god informasjon tror jeg er veldig viktig. Og ikke være redd for å bruke lengre tid på å på en måte presentere og gi den informasjonen og psykoedukasjon som trengs i forhold til depresjon og angst. Så jeg tror veien til den aksepten og den forståelsen av at ok, det er depresjonen jeg går igjennom, tror jeg er litt lengre. Men ellers så tror jeg jeg kommer i hvert fall ikke på at det kan være noe annerledes i forhold til hvordan det kommer til uttrykk da. Jo, forresten, hos kvinner, eller kanskje innvandrerbefolkningen generelt, eller spesielt innvandrerkvinner, så kan det jo være at hvis depresjonen har vart en stund, at den da kommer til uttrykk med somatiske plager da. Det er en ting jeg kommer på som kan være litt sånn særegent. At fysiske smerter kan på en måte, at det har utviklet til fysiske smerter da, men at det kanskje kan være noe underliggende psykisk som har ført til det. Så det er en ting jeg kommer på. Vi har jo særlig invitert deg hit, Usma, fordi du har jobbet jo med kronisk sykdom og sammenheng med psykisk helse tidligere, eller du skrev oppgave om det. Kan du si litt om hvordan psykisk helse påvirker mestringen av en kronisk somatisk sykdom, som for eksempel diabetes? Hvordan henger dette sammen? Jeg skal prøve å holde det enkelt som et enkelt eksempel. Og det er en negativ sirkel eller en positiv sirkel. Og det har jeg hatt litt erfaring med de pasientene jeg har hatt, som der spørsmålet har vært kronisk sykdom.
Så hvis man for eksempel ja, må passe på blodsukkeret og kanskje ha diabetes og man ikke orker så mye, har lite energi for eksempel, så kan det utvikle seg til at man ja, ikke orker så mye, man kanskje har begynt å isolere seg mer fordi man føler at man ikke orker mer. Som igjen fører til at den diabetesen eller på en måte den problematikken kan forsterke seg. For eksempel hvis man ikke klarer helt å opprettholde de måltidene man skal ha, eller at man ikke klarer, hvis det er blodsukkerproblematikk her da, at man ikke klarer å passe på det blodsukkeret like godt fordi man ikke føler seg så bra. Så når man ikke klarer å passe på det, så vil man føle seg enda dårligere som syke sett, ikke sant? Jeg blir enda mer sliten og blir enda mer fratrukket og passiv. Så da blir det en sånn ond sirkel. Så poenget med å komme til kanskje terapi vil være å snu litt på den sirkelen, eller stoppe den sirkelen. Først er det å gjenkjenne, ok, det er sånn hverdagene mine er, eller det er sånn jeg er i en situasjon. Og så prøve å se, hva kan jeg gjøre med det? Hvordan kan jeg endre litt på det? Jo, for eksempel små mål, som for eksempel en halvtime gåtur, for eksempel, eller et eller annet, som gjør at man klarer å bryte den negative sirkelen. Og hvis man da for eksempel klarer å, for eksempelets skyld, ta en time gåtur ute da, så får man en følelse når man kommer hjem, at ok, nå har jeg gjort noe godt, eller nå har jeg gjort noe som har gitt meg litt mer energi. Ja, jeg blir sliten, men det var godt å bare komme seg litt ut. Så får man kanskje ikke de tankene om at jeg gjør ingenting, og alt er passivt, og så videre. Så får man kanskje tanker om at jeg gjorde noe godt i dag, og dette skal jeg fortsette med, og så videre. Som igjen vil gi mer motivasjon og mer energi til å på en måte jobbe med, eller passe litt mer på den kroniske sykdommen da. Og hvis man passer på den kroniske sykdommen, så vil man få enda mer energi til å, og motivasjon til å kanskje møte venner og ikke være så passiv. Og på en måte så har man brytet den negative sirkelen. Jeg vet ikke om jeg forklarte det godt nok, men det er i hvert fall på en måte et eksempel på hvordan man kan jobbe med kronisk sykdom og psykisk helse. Da. Du forklarte det veldig fint, Usma, men nå snakker du også om en del ting som er litt alvorligere helseplager, men vi ser jo ofte det at hvis en pasient er veldig stresset rett før en eksamen, eller det skjer noe negativt i livet, så påvirker det blodsukker og mestringssykdommen. Så har du noen råd til oss som helsepersonell som behandler diabetes, der vi tenker at det kan være behov for noen sånn mestringsstrategier og noen av de teknikkene du snakket om, uten at man kanskje trenger å henvise videre til førstelinjetjenesten? Skal vi ha lavere terskel for å henvise, eller er det noe vi kan begynne med selv før vi henviser videre til deg og dine? Jeg tenker man kan absolutt begynne med det selv, sånn i forhold til å kartlegge litt og undersøke litt i forhold til hva er det som stresser deg om dagen, er det for eksempel om det er eksamen, og hvordan er det påvirker på en måte resten av, holdt jeg på å si, hverdagen din, kroniske sykdommen din, bare være litt nysgjerrig og spørre ut. Men på den andre siden så tror jeg at, altså det kan godt hende at det bare skal en samtale til, men jeg tror at terskelen burde være lav for å benytte seg av de helsetjenestene, psykiske helsetjenestene som finnes i lokalområdet, i bydelen eller i kommunen. Et prakteksempel på det er psykisk helsehjelp. Mild til moderat depresjon og angst. Det trenger ikke å være det engang på mange steder. Altså det kommer helt an på hvordan man opererer, hvem man tar inn. Men det er akkurat slik type problematikk man kan jobbe med i psykisk helsehjelp, for eksempel med kognitiv terapi. Og kognitiv terapi vil jo være veldig effektivt i forhold til dette med stress og bekymring og kartlegge tanker og atferd og følelser.
og kroppslige reaksjoner. Og da får man kanskje i gjennomsnitt 6 til 8 timer. Og da tror jeg man får verktøy som gjør at man bedre utrustet til å møte hverdagen. Du, vi har fått et spørsmål i chatten her som en av tilskuerne våre som lurer på om det mange innvandrere som faktisk søker hjelp for psykiske lidelser. Det mange innvandrere som faktisk søker hjelp for psykiske lidelser. Jeg vil si at det er en del, men det er dessverre ikke så mange som man kunne ønske. Og det tror jeg man kanskje vil se i hvilket som helst innvandrer, altså befolknings... Altså for eksempel i Stovner, da, så ser vi at det er mange med innvandrerbakgrunn, men det er ikke like mange som oppsøker psykisk helsehjelp. Så der er det også en vei å gå og jobbe med på systemnivå, for eksempel. Så det kunne like... Altså det kunne godt vært flere som oppsøker hjelp. Men så er det noe også med at de som oppsøker hjelp, hvordan man på en måte skal... fortsette å holde i de da, og gi de den hjelpen som oppleves som nyttig for dem. Handler dette bare om at pasientene ikke oppsøker helsevesenet, eller handler det om at helsevesenet nødvendigvis ikke henviser videre til psykisk helsehjelp? Eller er det litt av alt? Jeg tror det er litt av alt, hvis man skal si det så enkelt. Igjen, jeg tror man må jobbe mye mer på sånn systemnivå. For eksempel nå i Stovner, hvis jeg bare tar et eksempel, så er jeg prosjektleder for et prosjekt som heter «Å møte minoriteter på deres premisser», hvor vi da nå jobber aktivt med å nå ut til befolkningen i Stovner, da innvandrerbefolkningen, med forskjellige kurs, og mer på en måte fokusert hjelp og informasjon på systemnivå i forhold til på en måte å ufarliggjøre psykisk helsehjelp, ufarliggjøre psykisk helse og på en måte nesten sånn folkehelseopplysning. Så jeg tror man kan gjerne gjøre mer av det på systemnivå og for eksempel ha et bedre samarbeid med fastlegene i forhold til hva depresjon er, hva angst er, hvordan ser etter det i en pasient, og når henviser videre til førstelinjen, når henviser videre til spesialisthelsetjenesten, og når man henviser videre, så gir god informasjon om hva man henviser til, hvorfor man henviser, og hva slags hjelp man kan forvente seg å få. Der svarte du jo nesten på det siste spørsmålet. Hvordan klarer helsevesenet å fange opp denne gruppa? Det er jo litt det du sier nå om hvordan vi kan bli enda bedre til å gjøre det. Så lurte jeg litt på en ting som jeg ofte lurer på når du snakker om diabetespasienter generelt, særlig de som har type 2-diabetes, det er jo at veldig mange føler utrolig stor skyld for å ha fått sykdommen og skam, og det hjelper i hvert fall ikke på det å håndtere sykdommen og lære seg å leve godt med den. Har du noen råd til hvordan vi kan snakke med pasientene våre om det å ta bort litt av det stigma som ligger der og fokusere på mulighetene til å leve godt med det? For det er utfordrende for pasientene, og det er utfordrende for oss også, fordi samfunnet har utrolig mye fordommer, særlig mot type 2-diabetes. Ja, det er et godt spørsmål, og jeg tenker igjen, god informasjon om diabetes, hva det er, og hvordan på en måte, hva man kan forvente seg av livet videre. Og nesten betrygge, hvis det er noen som føler skyld og skam, betrygge dem på at det er det ingen grunn til. Men hvis man fortsetter å ha, at hvis man har disse tankene, og de fortsetter å være et såpass stort problem at det går utover livskvaliteten, og det går utover funksjonsevnen i hverdagen, for eksempel at man tenker ganske mye på det. Mye av dagen går ut på grubling og bekymring i forhold til skyld og skam knyttet til diabetes 2, så er det jo at man må oppsøke psykisk helsehjelp. Men jeg tror det er å være, altså
og det tenker jeg dere som jobber med diabetes har mye mer kunnskap om diabetes enn meg gjør allerede, og det å være imøtekommende, forståelsesfulle i forhold til denne skylden og skammen som kan være knyttet til det, samtidig som at man gir god informasjon om hva diabetes er, og begrensningene det kan føre med seg, men også hvordan man kan leve et godt liv med det. Er det sånn at innvandrerbefolkningen generelt føler mer skam for kronisk sykdom enn majoritetsbefolkningen i Norge, tror du? Eller hva er det? Det blir litt vanskelig for meg å svare på, i og med at jeg ikke har lest noe forskning om eller forsket på kronisk sykdom, sånn spesifikt kronisk sykdom, men sånn i forhold til psykisk sykdom, så er det jo absolutt en forskjell der. Og det kan være mulig at det også kan oversettes, holdt det på å si, eller overføres til kronisk sykdomproblematikken også. Men det kan ikke jeg svare så sikkert på, men det vet kanskje du noe om, Hanne? Jeg har lyst til å utfordre de som sitter i chatten, eller som sitter og hører på, så er det noen som har lyst til å ta ord og kommentere litt på dette her, som sitter i førstelinjetjenesten også. Så vi vil gjerne høre litt hva dere tenker der ute også. Her er det stille foreløpig. Skal vi gi folk litt tid til å komme tilbake til det, men åpenhet og det å snakke om det er jo viktig, Usman, men er det noen spesielle måter vi skal snakke om disse tingene på? Altså, skal vi være ta en mer autoritativ rolle, skal vi være spørrende og på en måte være mer, hva skal vi si, psykoedukativ og la pasienten komme fram til en del av konklusjonene selv? Altså, hvordan skal vi snakke om dette her? Kan du gi oss noen praktiske råd rundt en del av de problemstillingene? Ja. Altså, forskning viser jo at helsepersonell, spesielt leger, har en mer sånn autoritetsfunksjon i mange asiatiske land og mange, kanskje afrikanske land også. Så i kulturene, i asiatiske kulturer, i afrikanske kulturer. Så jeg tenker det er nok en god idé å starte med en litt sånn ekspertrolle. At dette kan jeg, og dette på en måte, nå skal du høre på meg på en måte, men selvfølgelig på en ydmyk og vennlig måte. Men jo, litt sånn autoritativ først. Og deretter kan man gjerne, hvis man føler at man har klart å bygge litt av den tilliten eller den alliansen med pasienten, så kan man gå litt over til litt sånn utspørrende og involvere pasienten litt i hvordan er det du faktisk har det. Er det noe forskjell på om man er menn eller kvinner i en sånn rolle i forhold til noen av disse gruppene? Altså, igjen, det kan det godt være, og det kan det godt, også på den andre siden, og det kan også være at det har ingenting å si. Igjen, det er fordi liksom, alle er så forskjellige. Man har et individ foran seg som man skal på en måte samarbeide med. Det kan hende at for noen så er det mer autoritativt å høre på en mann. For noen så er det kanskje mer betryggende å høre det fra en kvinne. Men jeg tror nok ikke det er noen veldig store kjennetegn der, som i forhold til hvis man snakker om innvandrerbefolkning. Det tror jeg er sånn generelt sett. Så det tror jeg man må bare føle seg litt frem på og spørre litt ut, er det greit at du hører det fra meg, eller kunne du ønske at du var en mann du kunne snakket med
Altså, eller på en måte, hvis man føler at det er noe usikkerhet der, eller hvis man føler at det er et eller annet man ønsker å spørre om, så tenker man det er bedre at man gjør det, enn at man holder det inni seg, og så er begge veldig usikre i den samarbeidsalliansen, og så får man liksom ikke etablert den skikkelig. Det tenker jeg er et veldig godt råd, for det er nettopp det handler om å bygge en allianse med pasienten, for liksom å komme til en felles løsning. Du, nå har vi fått et spørsmål her, som sier at i Norge så har vi mange innvandrere med kort botid, og ser du noen forskjeller mellom de som har bodd i Norge i lang periode, og som kan lite om psykisk helse eller helse generelt, og de som har enten er født i Norge eller har bodd der lenge? Det, jeg tror nok, og det absolutt er en forskjell der, uten at jeg har noe tall på det, så tror jeg, i hvert fall inntrykket jeg har, utifra den befolkningsgruppen jeg jobber med på Stovner, så er det for eksempel sånn at de med pakistansk bakgrunn, som har bodd der en stund, og så kanskje også de som er født og oppvokst der, at de har mer kunnskap om psykisk helse og psykisk helsehjelp og hva det innebærer, enn for eksempel andre som har kortere botid i Norge. Så det er absolutt noe der, altså at noen har mer kunnskap og andre ikke, og det tenker jeg igjen fra individ til individ. Men jeg tenker, hvis man skal trekke det litt generelt da, så hvis du har en med innvandrerbakgrunn foran deg, som ikke er født og oppvokst i Norge, så tenker jeg det er nok veldig nyttig å bruke god tid på å fortelle om tjenesten, fortelle om hva slags hjelp man kan tilby, og litt sånn rolleavklaring, at hvis det er psykisk helsehjelp man kommer til, da, for eksempel, hva slags hjelp man kan tilby, hva det forventes at pasienten bidrar med, og hvordan man samarbeider. Og god informasjon om, og ufarliggjøring av på en måte den psykiske lidelsen, eller psykiske helsen, og litt sånn at dette er helt vanlig, og mange vil gå gjennom dette her i løpet av livet. Dette er absolutt ikke noe farlig, vi er her for å forebygge, og kanskje hvis man er i primærhelsetjenesten, at man fokuserer litt på at dette er en forebyggende tjeneste, så du har kommet til en forebyggende hjelp, og så videre, sånn å betrygge pasienten litt på at det ikke er så farlig å snakke om det, eller gå gjennom det man går gjennom. Det er jo kloke råd som gjelder egentlig for alle pasienter vi har foran oss, det å ta seg nok tid til å forklare og møte pasienten på pasientens premisser. Men det er jo kanskje enda viktigere når det er språklige barrierer eller kulturelle barrierer, som i denne type situasjoner. Absolutt. Du, jeg har lyst til å spørre deg om noe helt annet som vi ikke har planlagt, så nå får vi se om du tar det på sparket, og det er dette med covid-19-vaksinering, for vi vet at pasienter med diabetes, de har en høy risiko for alvorlig forløp, og de er blant de gruppene som vi anbefaler at skal vaksineres. Samtidig så vet vi at en del innvandrergrupper er generelt skeptisk til vaksinering, og det er noen av helsepersonell som er det også, men har du noen råd eller tips til hvordan vi kan snakke om dette her med den pasientgruppa uten å legge skjul på at dette er et frivillig tilbud, så man skal selvfølgelig velge selv, men kan vi gjøre noe på en måte for å gi informasjonen på en god måte til denne gruppa, sånn at de også kan benytte seg av det tilbudet som kommer til å komme om vaksine? Ja. Har du tenkt noe på det? Ja, jeg har ikke tenkt så mye på det, men igjen, jeg tror generelle ting som jeg har allerede sagt, det er informasjon. Sørge for at den forstår. En ting er jo å få tak i denne personen som kan trenge vaksina og gi informasjon. En annen ting er å nå ut med informasjon. Så jeg tror etablere gode kanaler for å nå ut til de som kan trenge vaksinen. Etablere gode kanaler,
og nå ut med det budskapet om vaksine, hvorfor det kan være godt og nyttig å ta den, og igjen selvfølgelig understreke at det er frivillig, og kanskje på forskjellige språk, om det går an å ha tolk, eller om det går an å utvikle, holdt jeg på å si, informasjon på forskjellige språk for å nå ut med det. Og det andre er jo, hvis du for eksempel har en pasient inne hos deg som fastlege, eller i en annen sammenheng, at du spør kanskje nesten rett og slett om hva er det som gjør at du er skeptisk for denne vaksinen, eller er det noe som gjør at du er skeptisk, eller er det noe som gjør at du ikke ønsker å ta den, sånn at man kan ha en sånn åpen dialog om det, og da gjennom denne dialogen kanskje ufarliggjøre, eller hva skal jeg si, avkrefte noen av, kanskje noen av mytene, eller noen av tankene, uriktige tankene som kan være forbundet med vaksinering eller koronavaksinering. Du sitter jo midt i pasienter med ulike psykiske lidelser og skal håndtere dette nå midt i pandemien med nedstenging og sånn. Hva gjør det med den psykiske helsehjelpen vår, eller om den psykiske helsen, både til befolkningen generelt og til innvandrerbefolkningen, nå som vi ikke skal treffe andre, og de som har kroniske sykdommer skal til og med isolere seg nå som vi har en sånn voldsom nedstenging. Kan du si noe om dine erfaringer rundt det, og hvordan vi hjelper pasientene våre akkurat nå? Ja. Jeg tror den største utfordringen er, som du sier, det er isolering og isolasjon. Og få mye tid til sine egne tanker. Som igjen kan føre til, hvis man blir veldig passiv, så kan det føre til negative tanker. Og igjen den negative sirkelen. Så jeg tror på den måten du når ut til pasienten din på, om du er på fastlegekontoret, eller om du er psykolog i bydelen, om du når ut til pasienten på telefon, eller på video, eller med fysisk oppmøte, at man er klar på, eller jobber for at man har den jevnlige kontakten først og fremst, sånn at man kan sjekke inn med hvordan vedkommende har det. Og nummer to, så tror jeg det kanskje blir enda viktigere, og hvis man ikke klarer å få til så mye effektiv terapi, for eksempel, så kan man ha fokus på atferdsaktivering. At man hele tiden ser om pasienten gjør noe, om pasienten ikke har blitt isolert og passiv. Om det er å gå turer, eller om, hvis det er innenfor tiltakene, om man får besøkt noen, og så videre. Altså, tiltakene endrer jo seg hele tiden, men for eksempel en som bor alene kan jo ha faste venner, for eksempel, eller ha en fast husstand å gå til. At man sjekker inn, og at man fokuserer på atferdsaktivering, sånn at man kan bryte litt av den passiviteten og isolasjonen, fordi da kan man sørge for at man kommer inn i en sånn positiv sirkel igjen, for eksempel. Viktige råd i en krevende tid. Vi går snart inn for landing, så jeg oppfordrer dere alle, hvis det er noe dere lurer på, til å ta ordet eller skrive det inn i chatten, og så vi er heldige å ha Usman her. Jeg lurte på en ting fra helsepersonell-siden. Når vi sitter med pasienter som vi føler at vi ikke klarer å hjelpe, vi får ikke blodsukkeret ned, de tar ikke til seg de rådene vi synes er så gode om å gå ned i vekt, eller være mer fysisk aktiv, eller ikke sant, ta den turen du snakker om. Det er nesten ikke sant, så noen blir frustrert, og det går utover vår eget psykisk velvære, for vi føler vi ikke får det til, og pasienten føler seg utilstrekkelig. Hva kan vi gjøre da? Kan det være en psykisk lidelse som ligger i grunnen, eller har du noen råd til helsepersonell som føler de ikke strekker til i en travel hverdag? Det er 10 000 kroner spørsmålet. det jeg kommer til å si nå, det kan hende at det ikke faller i god smak, holdt jeg på å si.
Men jeg selv sitter med det spørsmålet, hva skal man gjøre med de man ikke når frem til? Eller det man ikke får noe endring, altså man ikke ser at det er noe endring i. For det første så er det jo sånn at hvorfor skal man gi god informasjon? Hvorfor skal man prøve å skape likeverdige helsetjenester og så videre? Hvorfor skal man gå ut med den informasjonen om psykisk helse, eller om det er diabetes eller kroniske sykdommer, eller hva det er? Det er jo for at vedkommende skal klare å se selv at ok, dette kan jeg kjenne meg igjen i, på en måte litt sånn aksept, og da behovet for endring. Dette må jeg gjøre noe med. Men hvis man ikke klarer å gjøre det, så du stilte spørsmålet utifra helsepersonell, så tenker jeg at det er veldig viktig å ta vare på seg selv også. Fordi det er mange du skal hjelpe der ute. Så det å tenke at ok, med denne personen her, kanskje det jeg får til i behandlingsløpet er psykoedukasjon, er å gi informasjon om kronisk sykdom eller diabetes, og det er det på en måte. Så har du på en måte gjort din del av jobben da, hvis du ser at det ikke er noe. Selvfølgelig du prøver, men jeg tenker noen ganger så nytter det bare med å gi den informasjonen man trenger, og tenke at ok, nå har jeg gjort den jobben jeg kunne gjøre. Det er ikke så mye mer jeg får gjort her. Var det greit nok? Ja, jeg synes det er veldig interessant å høre dine tilbakemeldinger, og så tenker jeg det er et viktig råd at man skal ta vare på seg selv oppi dette her også, samtidig som vi alle ønsker å gi pasientene våre best mulig behandling. Og du har gitt oss en del virkemidler og ikke minst kunnskap nå som vi kan ta med oss videre. Kanskje særlig det med å ha lav terskel for å be pasienten ta kontakt med det som finnes av tilbud. Det er jo selvfølgelig en utfordring at tilbudet varierer veldig fra kommune til kommune. På Stovner virker det som det jobber veldig systematisk og bra med dette på tilbudssiden, mens andre sider vet vi at det er fryktelig vanskelig, selv om både fastlegen og pasienten vil ha hjelp. Så hva gjør man hvis det ikke er så mye tilbud der pasienten bor? Hvis det er en mindre kommune som ikke har kommunepsykolog? Hvis man, ja, jeg tenker for det første så går det begge veier sånn i forhold til fastlege og det psykiske helsehjelpen som finnes. Og igjen, det skal være, altså i førstelinjen så skal det være lavterskel. Så jeg tenker da skal terskelen være veldig lav for å oppsøke hjelp, ikke sant? Eller sende videre for hjelp. Og for det andre, hvis det ikke er nok tilbud, eller jeg tenker det må jo være et eller annet, men hvis det ikke er det, så tenker jeg hvis fastlegen har mulighet til det, så bruker 5 minutter ekstra. Og igjen, jeg vet at fastleger har tidsklemma og har mye å gjøre, så det er det kanskje de siste de har tid til. Men så er det hvis det er begrensninger i en liten kommune eller lignende, så er det jo ledelsen i den kommunen som må gjøre om på prioriteringene sine, for eksempel. Men så kan det også hende at i små kommuner så får man ikke tak i psykologer. Det er en som har lyst til å flytte dit, dessverre, for eksempel. Men hvis det finnes et eller annet form for lavterskeltilbud, om det er bare 1 time eller om det er bare en telefonsamtale, så prøver man å ha et samarbeid der og prøver å henvise videre. Igjen, så er det hva kan man gjøre utifra de ressursene man har rundt seg, og hvis man får gjort det, så er det ikke så mye mer man får gjort, tenker jeg. Har vi fått noen mer spørsmål i chatten? Hvis ikke, så tenkte jeg skulle informere litt om at Diabetesforbundet har mange års erfaring med kultur- og språktilpasset informasjon til flere innvandrergrupper. Og nå tilbyr de veiledningstimer via telefonsamtaler og videochat, individuelt eller i grupper. Så hvis dere har pasienter som det kan være aktuelt for, så finnes det
tilbud om det hos Diabetesforbundet, og tilbudet er tilgjengelig på flere språk, blant annet arabisk, polsk, tigrinja og somali. Dere ser kontaktinformasjon på skjermen nå. Og det finnes også et stort tilbud av materiell på nettsidene diabetes.no. Og før vi avslutter, Usman, har du et siste råd eller budskap til oss? Siste råd eller budskap? Ok. Jeg tenker prøv å få til et godt samarbeid uansett hvor du er, hvor du jobber, så med det lokalmiljøet. Prøv å få til et godt samarbeid, om det er fastlegen eller om det er psykisk helsehjelpteamet i den kommunen eller i den bydelen du jobber i. Så prøv å få til et godt samarbeid for å få til en god oversikt over hva som finnes av hjelp rundt deg. Og det andre er at informasjon, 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 informasjon. Og jeg tenker det er veldig viktig å gi den informasjonen med all den ydmykhet og den respekten som pasienten, alle pasienter fortjener. Og vite at å gi god informasjon, det kan gjøre at noen føler seg forstått, føler seg hørt, og at det kan hjelpe noen til med å innse at ok, det er dette jeg har, og det er dette jeg må leve med, og hvordan, og på en måte vekke den motivasjonen til hvordan kan jeg jobbe med dette her, eller leve med dette her videre på en god måte. Tusen takk for gode avsluttende ord. Vi tar med oss det videre. Tusen takk til dere som har fulgt oss på dette webinaret. Takk til Diabetesforbundet som har satt fokus på et veldig viktig område for oss som er opptatt av god diabetesbehandling. Takk til Usman for et strålende foredrag. Takk for i kveld. Håper jeg at vi får flere webinarer om andre temaer senere. Ha det bra!